Altså, jeg har alltid vært så sjukt imponert over folk som kan skape ting. Altså, jeg mener, som musiker, som kunstner, så lager du gjerne ting som er der oppe. Den finnes jo, en sang finnes jo på en måte ikke. Den har ikke noen form ofte. Mens for eksempel han, pappa, han er snekker. Og denne låta her, 2-toms-4, den er rett og slett en slags hyllest til både han pappa og alle dem som bruker hendene til å forme verden rundt seg. Jeg har hengt litt med han pappa på jobb. I første sommerjobben min var i lag med han og reise rundt på Senja og rive hus. Jeg for med slegga og rev dem ned, og han kom etter meg og bygde dem opp igjen. Jeg var med deg der du for, der du sette dine spor. Røstet tak og vegga der hvor folk skulle være. Og jeg kjente meg så trygg imellom alt du hadde bygd, før jeg visste at dine vegger ville bære. Det tok veldig lang tid før den låta her fant formen sin. Jeg har spilt den med jazzband, jeg har spilt den med liksom mitt vanlige popband. Jeg har gjort flere forsøk på å spille den inn helt solo. Og nå med Arktisk Filharmoni bak meg. Men nå virker det som om vi begynner å nærme oss et eller annet snekkerfaglig sterkt, altså. Med såpass mye treverk i sving. Jeg vil jo, se når jeg først skriver en sang til han pappa, så vil jeg jo at det skal, funke. Som, kanskje sangen skal kunne stå omtrent like lenge som et av de husene han har bygd.